skal vi prøve å gå litt av løkken på akkurat valgte med akabrettet våre. Gå da! Du er veldig tålmodig og snill. Vet du det? Litt klønt til mamma. Ja. Kan du stå der? Jeg skal kutte filmen, da blir det bedre. Samtidig, nei, det er ikke det. Du er flink, gutt. Stå rolig. Stå. Du er så flink. Du er så flink. Du er så snill, gutt. Stå rolig. Ja, det er noen rare greier bak deg. Stå. Nei, bli. Bli der. Du har ikke noe gatter nå. Bli. Flink, gutt. Kom inn. Kom inn. Flink gutt, ja, så flink.